داریوش همه اینا رو می‌ریزیم سطل آشغال؟ ها؟ همه رو می‌ریزیم دور؟ نه. هست که دندا؟ آره، بو فریکه یا هست که رفت تا یا؟ یادته؟ یا؟ یا، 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 Ja, jeg trodde hele nordmenn er sånn. Jeg trodde Norge er sånn. Men det var ikke det. Nei. Det ble slutt. Og hvorfor det? And the decision of the International Olympic Committee is... Well, let's see. Slutningen er... The decision is Lillehammer. Nei, altså, jeg helt sjokkert. Mer kroner. Det godt. Vi har på. Taken years of preparation to organize this extraordinary event. Verdens flotteste hoppanlegg. Hjertelig velkommen. Bienvenue à Lillehammer. Hittets historie på hjemmebane. Et eventyr i rødt, hvitt og blått. Et håp om internasjonal fred, forbrødring og solidaritet. Det var masse flagger her. Det var masse folk her, og alle var sult på å vinne noen medaljer. Og så plutselig kom Brederton. Hoppia! Og vant en gul. Og det var herlig, vet du. Se, der er Lillehammer. Ser du der? Så fint er det. I dag er det kaldt også, men 1994, det var veldig kaldt. Ekstremt kaldt. Vi var helt koko, altså vi var helt gærne. Jeg kan si det var en annen stemning. Altså, hver gang Norge vinner en medalje, naboer inviterer oss hjem med kake og kaffe og sånne ting. Den dagen vi bare pratet om gulen og sånn, om for eksempel Bredersen, eller Omot, eller andre, eller Bjørn Dæhlie. Det er han jeg kan ikke glemme, han Bjørn Dæhlie. Han kan ikke... Det var... Alle hadde flagger og sånn med seg, du ikke vet. Ikke flagg, men flagg heter det. Hattemme to vet du så om han med seg nye venter, så vet du ikke. Men du måtte si noe riktig. Flagg. Alle hadde flagg med seg. Og så... Det var de første årene i Norge var de faktisk de beste. Vi bodde i en tomannsbolig sammen med Darius far og mor og barna. Og det var tiden før olympiaden. Åh. Det var helt spesiell. Ja. Sissebas, vi elsker deg. Du er våre stor skjerme. Når du ser på oss og ler. Da smelter vi som smår. Sissebass, vi elsker deg. Du er den store skjermen. Når du ser på oss og ler, da smelter vi som smør. Sissebass, du er så søt som en stor karamell. Vi har en gutt og en jente. Perisa er veldig glad å male. Og der er Perisa. Hun går på universitetet i Oslo. Hun skal bli lege. Mens Peyman... داریوش آن داریوش جان جانا عزیز من بفرم در مورد پیمان اطلاعات درست بده لطفا هنر پیشه یا پیمان ویل بری سکوسپیلر هن هر سپیلت سما رولر هوس انرکو گنگستی هن هر سپیلت سما رولر پاکستان گنگستی و هر ایمه رپلیکر
Han kunne i minste fall spille lege eller ingeniør. Ærlig talt. Pakistan gangster. Der, pappa. Det var han som åpnet butikken her. Og det var han som serverte kebab for første gang på Lillehammer. Du vet, under OL, det var bra salg. Vi hadde masse kunder. Men etter OL, det ble mindre salg og sånn. Nå var det stå lenge. Det ble ikke solgt, og Mattilsynet var på besøk. Og da var det helvete til oss. Når du må stenge butikken, forandrer du bare navnet litt. Og så slipper du å kjøpe helt nytt skilt. Først vi hette Lillehammer Grill. Så Lillehammer Grill og Kebab. Vi måtte forandre til New Lillehammer Grill og Kebab. Og så New Lillehammer Grill and Kebab and Pizza. Brannsøgnsregistring. Kommunen. Lillehammer kommunen igjen. Alt for mye regler i dette landet. Og da pappa døde i høsten, jeg bestemte meg for å stenge butikken. جانا سلام سلام خسته نباشی چیکار داری میکنی؟ دارم غذا درست میکنم غذا درست میکنی؟ آره دیگه گریل گریل میکنم آره Denne klokka der skal alltid være 7:30. For vi husker at hvilken tid vi måtte forlate landet vårt. Vi ble tvunget ut av landet som vi ble født der. Vi måtte ut for å leve i frihet. Og ingen kan røre den. Den skal alltid være 7:30. Den tiden når vi skal reise tilbake, denne klokka, den der, den skal stilles på nytt. Det er veldig rart med han, Darius. Sånn var han ikke da vi bodde i Iran en gang. I hvert fall har det skjedd veldig mye med han. Han har blitt rarere og rarere, faktisk. Vet du hva det handler om, Kave? Det handler om Persepolis. This was Persepolis. Their glory, their power were manifest in every part of the empire. Which had many nations under its banner. Det var Darius som bygde Persepolis. Han var største kongen av alle konger i verden. Og jeg heter Darius. Jeg vil bygge en Persepolis i kjelleren. Og vise nordmenn Persias storhet. Takk for maten. Staten betalte den.
Men får du betalt for å være med på dette her? Hva? Får du betalt? Får jeg betalt? Ja. Gave får jeg betalt? Nei, altså det spiller egentlig ingen rolle, fordi at det vurderes som arbeid uansett. Enten du får betalt eller ikke. Og du har krysset av for at du ikke arbeider i dag. Det er din. Sånn. Ja. Og det er min. Ok? Ja, men hør nå her. Ja. Altså, du kan levere dette, men du må krysse av for i dag. Jeg er ikke på arbeid, forstår du ikke? Okay, nei, vi lager en film om jeg er ikke i arbeid. Vet du hva? Ha. Det er veldig ubehagelig for meg at du snakker et språk jeg ikke forstår. Verdensmesteren i kombinasjon, altså. Men det går fort unna. Glimrende kjørt! En total norsk dag her i Hafjell. Det må da være gull for Norge! Ja. Det må være gull for Norge! Udunnelig! Espen går på! Espen går på! Espen går på! Tre ganger 20 på Espen! 140 år på poeng! Dobbelt seier til Norge i Likbakke! Gratulerer, Arne Scheie! Takk for det! Gratulerer hele Norge! 25. februar 1994. Disse fem heltene vant medaljer for Norge. Det var fullt av mennesker her. Alle var veldig glad. Flagge, gratulere hverandre og sånn. Da kom en svenske. Han var veldig morsom. Og jeg husker han bestilte en sånn stor kyllingkebab. Og han sa... Man får gjester hjemme, lager beste OS, men man finner alle medaljer selv. Og da begynte alle lov han. Han var så sint og kastet kebaben. Og gikk ut av butikken. Kommer noen og spurte meg, trenger du hjelp? Trenger du hjelp? Jeg sa, nei, la han bare gå. Jeg trenger ikke hjelp. Og da kom en mann til meg, og han spurte meg, hvem ler du av? Hvem ler du av? Jeg sa, jeg ler av hans svenske. Og han sa, du? Du? Bilen din står i veien. Vi skal strø her. Du må fjerne bilen din. Snakker du norsk? Unnskyld. Vet du hvorfor det heter parkeringsplass? Fordi det er mye av den på et sted. Plass. Ja, ja. Ja, ja. Kjessen langer enn en gang, Kåne. ...på det store feltet. Estil ble avskrevet av de aller fleste. Men foran i feltet ble harene sånn.
Darius! Darius! Salam, Sia. Går det bra? Ja, det er. Hvor vi? Ja, det går bra med meg. Går det bra med Nazi? Hun er gode. Ok. Hun er bedre. Håpte ikke dere. Vi kommer innom en tur. Kanskje senere. Farsi sovet nemlig kunne. Thank you. Det går bra, det går bra. Hei, Darius! Hei, hei! Hvordan er bilen? Maskin tazı kherdi. Mubareke. Tebrik migam. Eyvah da bizan kardeş. Tamume. Stik. Stik. Stik? Ja. Det lang historie. Det lang historie. Bara var, bara. Başı, başı, başı. İnan zanzelik şimdi. Stik. Nå begynner det å vise seg. Er det ikke fint? Hove. Ikke om du... Nei, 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 nei. Ikke gjør det. Det er overraskelse. Dere kan filme andre siden. Ja, der. Jeg skal fortelle dere om Noros. Noros handler om vårt nyttårs. Ekte persisk nyttårs er Noros. Vi er stolt av Noros. Ja, Noros er første dagen i våren. Noros har over... Ja, over... Du må filme der, ikke jeg. Jeg vil prate med deg om Noros. Det er overraskelse. Hei, Darius. Salam til dere. Hvor er vi? Salam til dere. Hva er det du bygger der ute? Ble det fint? Farsi så var det på våren. آخه، خب چی داری درست میکنی؟ اون بیرون که بد نشدش. اینجا دارم توالت ایرانی درست. توالت ایرانی؟ آره. این پروژکت گوشنت موشنت هستش نه؟ چی بابا برای خودم درست کردم حالش کنم. چی پروژه گوشنت چیه؟ به نازی گفتی؟ چیکار نازی؟ چیکار نازی داری؟ یه دونه تخته میارم اینجا تا این لبه. متوجه شدی؟ اینجا یه دونه فله میذارم. وارم کابلم میذاری؟ عجب بابا تو عجب نروژی شدی یا؟ عشق است. کثیف میشه دورش. کثیف خود تمیز میکنم. عجیب حرفی میزنی یا؟ پرشیز توالت؟ آها. دتا پرشیز توالت. یا. بابا دتا سرسان پاکستان داست. آها. بابا تو هم میگی پاکستان داست. تو بابا این پرشیز داسته. Jeg er veldig spent. Du vet, det er Noros. Og Parisa og Peyman er hjemme også. Parisa! Bjørn livaner og porkår! Peyman! Hvor kommer ikke mamma til livaner og porkår? مال 2500 سال پیش بوده، از قبل بوده، بعد نوشته های مختلف روش هسته. نازی خانم. بیا اینجا. میخوام تاله بکنم. ای ویل تاله تیر پاکسون کوهی. کمی. پلیز. کمان. بیا. بس اینجا. تاک تیل آله سامن سون کمه هید. اگ ای ویل تاک کونه می. سون هلده سی ات می می. اگ ده وار میران سون مالت ویگن. ده فرا تیدیر پرسپولیس. I Iran, eller Persia. Og vi er veldig stolt av den. Og til Parisa, som går på universitet. Og til Peyman, som skal bli skuespiller. Husk den! Ja, tusen takk. Oh,
Hva synes du om det? Alla låter du inte ha. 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 Alla låter Peyman, çi mi git? Maşallah, şakari. Hey, hey, hey. Arun var. Bak aşağıya. Ben de bahsettin ya hesabını fra İran. Der ki en adı var falan. Det var festens første offer. Sånn går det, vet du. Okay. Şunu. Dur şunu. Ne demek bana falan kopar? Sen sana falan bana bir. Hepsi yakın. Niye yapayım? Ne bir konu. Okey. Bir yapayım da herhalde. Hayır, konu. Okey. Gelin akın bana böyle çıkın. Fes dedi ki. Bir yapayım dedi ki. Nikon da yapalım. Nikon bir var bana. Nikon bir var. Hey, welcome. Varım, varım. Heyman! خیلی خوبی بود، خیلی خوش گذشت. نزی، نزی خانم. نزی. آره، بیکشون حال. برو نزی خانم. خب با هم برخص. برخصی؟ آره. این تیه با این نزی برخصی گریه میکنی؟ چت شده؟ چی شده؟ دیلو آبدای در نیده؟ نه بابا حواست کجا اینا خوشش میمود من اون کار کرده بودم آره؟ نه دیلو آبدای؟ دوشون ریکه ده داروش دوشون اینگن دین دوشون اینگن دین داروش از کامم مای آبدای من خجالت میکشم سکام به من فوری سکام به داریوش بشونه اینین تین یا شون رایی که این داریوش شون رایی که این پیمان برو تو آشپز خونه پیمان برو تو آشپز خونه میگم skulle bygge en hylest til kong Darius. Fordi jeg var veldig stolt av han. Og det er mest som jeg beundrer ved han, det er at han la andre kulturer overleve under hans rike. Hvordan lever vi? Hvordan lever vi? Kom inn. Salam, Nazici. Salam, Aziza. دوستان اومدن دیدنم. خوبه؟
på kjøret. Hvordan går det med deg? Det går bra. Tusen takk. Tusen takk. Vi prater nettopp om Darius. Alle tjetere. Kan vi være litt alene her? Kan jeg tegne over skyen? Ja. Okay. Hva kan vi være alene? Jeg vil være litt alene med Nasi. Salam, Nazi Khanom. Hei, hei. Hassan Avash. Hei, hei. Hei. Han var en av gutta. Skjønner dere han? Bjørn Deilige. از مغازه تموم شد دیگه بستیمش این هم داستان ما اوش کلاگه نکن کلاگه ما نرکی نوشک ویسمان اکی کلاگه لید Come on.